ser her, motorcykler og elektriske trådcykler og offroadcykler, det produkt vi bruker for å gjennomføre kompetansemål på VGE. Ok, essentially i dag så bygger vi et juletrefot. Arbeidsstyggen er da en klemme her, så vi holder på å lage. Så nå skal vi bare 27 mm inn. Det jo veldig lærerikt og spennende, og du får jo en veldig annerledes hverdag da. Og du lærer jo egentlig noe nytt hele tiden.